Da jeg var tenåring, så kunne ikke kristne gå på diskotek eller på dans. Heller ikke på alkoholfrie diskotek eller danser for ungdom. Gjorde du det, da var du så godt som frafallen. I alle fall i de kristne sine øyne. Du var dømt. Og i gymtimene på skolen så kalte de dans for rørsle til musikk. Og det var fordi at de kristne elevene, de kunne ikke danse, for det var synd. Og det er ganske sprøtt å tenke på. En skulle nesten ikke tro at en leste i Bibelen, for der er det jo så mye dans og musikk. Hvordan er det mulig at vi kan lage regler som er så langt fra Guds ord, for så å dømme hverandre etter dem? Har vi i det hele rett til å dømme hverandre? Har vi rett til å lage regler for hverandre? Har dette spørsmålet med deg når jeg skal lese fra teksten og skal snakke i dag. Jeg skal lese fra Matteus kapittel 5, vers 1-5. Døm ikke, så det selve ikke skal bli dømde. Etter dommen det dømmer med, skal det selve dømmes. Og i det samme målet det selve måler med, skal det måles opp til dykk. Hvorfor ser du flisa i øynene til bror din, men bjelken i ditt eget øye merker du ikke? Eller hvordan kan du si til bror din, la meg ta flisa ut av øynene ditt, når det er en bjelke i ditt eget? Din hykler, ta først bjelken ut av ditt eget øye, da ser du klart og kan ta flisa ut av øynene til bror din. Det er lett å like disse ordene fra Jesus, og det er lett å si seg enig. Og ordene har blitt referert i mange sammenhenger, og ikke bare av kristne. Jesus brukte kraftige ord og la ingenting imellom. Når jeg ser hvordan han uttrykte seg, så tenker jeg at det må ha vært veldig viktig for Jesus å få fram denne budskapen. Det var jo heller ikke eneste gangen at han slo hardt ned på hykleri. Men hvorfor er det? Hva betyr det egentlig å dømme? Hva er det vi gjør når vi dømmer hverandre, og hvorfor er det så feil? I norsk språk så bruker vi ordet dom om en rettslig avgjørelse som blir truffet av en domstol. En sier gjerne at dommen skal avgjøre sak og sin realitet, og den er bindende for de som dommen gjelder. Målet er at dommen skal definere og skille mellom rett og galt. Og selvfølgelig så ønsker vi at den skal være rett. På mange måter så ligner dette på det som Bibelen skriver om dom. Men i motsetning til dommer i det norske rettssystemet og i menneskelige rettssystem, så vil Guds dom alltid være 100% rett. Guds dommer er endelige og kan ikke på noen måte ankes eller gjøres om. Guds dom er jo alltid rett og har heller ikke behov for noen overprøving. Bibelen forteller oss at det er Gud som er dommeren. Og som vi nettopp har lest, så er Bibelen tydelig på at vi skal ikke dømme. I Jakobs brev, kapittel 4, vers 11-12, så står det: «Det må ikke baktale hverandre søsken. Den som baktaler en bror eller dømmer en bror, han baktaler lova og dømmer lova. Men dersom du dømmer lova, da gjør du ikke det lova sier, men gjør deg til dommer over lova. Det er en som er lovgiver og dommer, han som har makt til å frelse og til å ødelegge. Men hvem er du som dømmer nesten din? Her ser vi at Gud er både lovgiver og dommer. Gud gir lov og fastsetter hva som er rett og hva som er galt. Han er fullkommen og den eneste som har retten til å sette denne standarden. Fordi Gud er kjærlighet, rettferdig, fullkommen og god, så vil også lov hans være det. Og det samme vil Guds dommer. Gud viser seg selv både i lov og i dommerne. Jakob skriver at når vi dømmer, så setter vi oss til dommer over lova. Lova som Gud har gitt. Vi hører jo at det blir feil. I det øyeblikket en tror at en er så på linja selv, at en kan ta seg retten til å dømme, så gjør en altså en gigantisk bommert. Da forstår jeg det som Jakob skriver. Hvem er du som dømmer nesten din? Hvem er jeg til å sette meg i Guds plass? Snakk om skivebom. Men hva skjer da når vi dømmer likevel? Når vi dømmer, så vil vi alltid gjøre det som menneske. Med feil og med mangler. Rett og slett fordi vi ikke er fullkomne sånn som Gud er.
Vi kan aldri dømme etter Guds standard, og så vil vi dra vurderingene og dommen ned på vårt nivå, til vår menneskelige standard. Vi vil dømme ut ifra det som vi ser og forstår, og det vil være stykkevis og delt. Gud ser til hjertet, for eksempel, det kan ikke vi. Jesus kaller dette for hykleri. I Bibelen så ser vi også her at lovgiver og dommer er den samme. Når vi drar dommen ned til vår menneskelige standard, så gjør vi det samme med loven. Etter hvert så vil vi i vår egen fortreffelighet også lage våre egne regler. Bli lovgivere, bevisst eller ubevisst, fordi vi vet jo så godt. Dette har vi jo sett hos oss mennesker helt siden Adam og Eva. Vi vil selv skille mellom rett og galt og mellom godt og vondt. Og Jesus, han ble født inn i en kultur der det var sånn. De lærde som skulle vise folket og loven og veien til Gud, de hadde laget sine egne regler. De laget regler og forskrifter som ble lagt som byrder på folket, og så kallet de det for Guds bud. Resultatet av det var at det var hardt og det var trangt, og folk strevde for å tilfredsstille de kravene som ble sett til dem. Men Jesus, han kom med noe nytt. Han kom med Guds rike. Og Guds rike er gjennomsyret av Guds kjærlighet, Guds rett og Guds nåde. Der er det liv, og der er det vekst, glede og frihet. I stor kontrast til det som Jesus ble født inn i. Og Jesus, han viste oss hva Guds rike er med ordene sine og med det livet som han levde. Og jeg skal komme tilbake til det om en liten stund. Men ok, vi skal ikke dømme. Men betyr dette at vi bare skal snu oss vekk når noen synder? Skal vi overse at en kristen bror eller søster lever i synd? På en måte så er det en tankevekker at dette spørsmålet så lett dukker opp når vi snakker om ikke å dømme hverandre. Tar vi lett på synd hvis vi ikke dømmer hverandre? I Galaterne 6:1 så står det: «Mine søsken, skulle noen bli gripen i et feilsteg, så må det som er anden hjelpe han til rette. Men gjør det ødmykt, og pass på det selve, så ikke du også blir fristet.» Gud ber oss om å hjelpe hverandre til rette. Det er en god ting, det er hjelp, det er velsignelse, det er beskyttelse. Og samtidig så har han sagt at vi ikke skal dømme. Det må bety at å dømme er noe annet enn det som står skrevet i Galaterne 6:1. En kan hjelpe til rette uten å dømme. I en annen oversettelse så står det at vi skal hjelpe til rette med et ydmykt sinn. For å forstå hva det betyr, tror jeg vi må gå tilbake til start, til frelsen vår. Ingen av oss strekker opp til Guds standard i oss selv. Vi er dømt, og dommen er knusende. Vi klarte det ikke. Men Jesus gjorde. På grunn av Guds nåde og Jesu verk på korset, så kan vi komme frimodig frem for Gud. Vi har erfart Guds kjærlighet, nåde og frelse. Og denne nåden får vi lov å leve i hver eneste dag. Dette gjør meg ydmyk, og med denne ydmyke holdningen må jeg møte både Gud, meg selv og andre. Bare fra det utgangspunktet kan jeg hjelpe til rette med et ydmykt sinn. Jeg vet hva jeg selv har fått, og jeg kan møte andre med det samme. Med et ydmykt sinn så dømmer jeg ikke andre. Jeg har møtt han som er hellig og feilfri, og jeg vet at jeg ikke kan sette meg i hans plass. Jeg dømmer ikke, men møter med kjærlighet og nåde. Vi snakker kanskje ofte om å være ydmyk. Ofte er betydningen at en skal ta imot rettledning på en god måte. Det er helt rett, og jeg vil ydmyke meg for Gud gjennom andre. Samtidig så tror jeg at vi må løfte høyere det som blir skrevet om i Galaterne 6:1. Vi må bli mer ydmyke i hvordan vi møter hverandre, og hvordan vi tenker om hverandre. Hva annet kan vi gjøre når vi selv vet hva nåde vi selv har fått og trenger hver eneste dag? Ser du sammenhengen mellom det som Jesus sier om å ikke dømme, og det Paulus skriver om et ydmykt sinn? Guds rikes prinsipp kom nært og ble synlig for oss gjennom Jesus.
gjennom de ordene han talte og det livet han levde. Jesus talte om Guds rike, og han viste oss hva det er. I Matteus 7,28, som avslutningen etter bergpreiken, etter at Jesus blant annet hadde befalt oss å ikke dømme, så står det: «Da Jesus hadde fullført denne talen, var folket fulle av undring over læret hans, for han lærte dem med myndig tale og ikke som de skriftlærde.» I Message-oversettelsen så står det, med min egen oversetting: «Det var tydelig at han levde alt han sa, i kontrast til de religiøse lederne.» Jesus talte med myndighet fordi han levde det han talte. Når Jesus sa at vi ikke skulle dømme, så kan vi se på livet hans for å forstå bedre hva han mente med det han sa. Og her er det mye å ta av. Historien om Jesus som møtte kvinner som var grepen i hor, har rørt meg mange ganger. Bibelen forteller oss at hun hadde drevet hor, hun hadde syndet, og Jesus adresserte det også som synd. De lærde stod klar til å steine henne, men Jesus stoppet alt med noen enkle ord: «Den som er uten synd kan kaste den første steinen.» I møte med Jesus sin standard måtte alle legge steinene ned og gå vekk. Ingen var uten synd, og de steinene som sakte men sikkert ville drept henne, måtte legges ned. Møte med Jesus sin standard gjorde de ydmyke. Jesus, han var uten synd og kunne ha kastet den første steinen, men han gjorde ikke det han sa: «Heller ikke det jeg dømmer deg. Gå bort og synd ikke mer.» Her viste Jesus oss hva Guds mål er: frelse. Han møtte hun med nåde og med redning. Jesus viste omsorg og kjærlighet til kvinner som hadde hatt 5 menn. Hun som måtte snike seg ut for å hente vatten fordi folk rundt henne så ned på henne og forakta henne. Konsekvensene var evangeliet og frelse til hele byen. Og Jesus, han besøkte og åt sammen med tollere, svikerne. De jødene holdt avstand til. Noen av dem gjorde han til og med til sine aller nærmeste. Og Jesus, han valgte også ut 12 vanlige menn som sine aller nærmeste. Menn med menneskelige svakheter. Etter 3 år tett på Jesus, så fikk de i oppdrag å gi budskapen videre helt til verdens ende. Jesus hadde tro på dem. Han så noe i dem. Og Peter, som den ene dagen hadde store åpenbaringer, mens han den neste bomma så fullstendig. Men Jesus, han ga ikke opp noen på grunn av feil og mangler, eller til kortkommenhet. Han møtte dem på en måte som forandret dem og utrustet dem. Målet var frelse og redning, og det var også det resultatet som Jesus fikk. Og jeg elsker den måten som Jesus møtte mennesker på. Han møtte med kjærlighet, respekt, raushet, nåde og tilgivelse. Samtidig som han gav dem noe nytt, en vei vekk fra synd og inn i Guds gode plan. Han klarte å gi dem begge deler. Det var godt å være rundt Jesus, og folk samlet seg rundt ham. Og resultatet? Mennesker rundt Jesus, de vokste og ble utrustet. De ble utrustet til å leve ut det livet som han hadde lagt ned i hver og en av dem. Og resultatet av det blir det som vi ser i dag. Guds rike bredte seg. Jeg og du er her i dag. Dette livet som Jesus demonstrerte, det er vi kalt til å leve i dag. Og det viktigste her er at det er et liv der Jesus er i sentrum. Vi retter oss etter hans standard og kan legge vekk våre egne regler og våre egne dommer. Sammen så lever vi videre det livet som han levde når han gikk på jorda. Det livet han viste oss, for han lever gjennom oss. Det betyr at vi kan leve tett, så tett at vi ser hverandre sine feil, uten at vi dømmer hverandre. Vi får leve i nære relasjoner der vi kan ta imot rettledning uten å kjenne på dom og fordømmelse. Fordi at vi møter hverandre med den kjærligheten og den nåden som Jesus har vist oss. Da vil vi erfare at rettledningen vil være velsignelse, fordi han hjelper oss til å leve på Guds måte, den beste måten. Jesus vil få større plass i oss
og mellom oss. Og vi vil ha mindre fokus på uviktige ting og detaljer som ikke betyr noe. Dette vil skape godt vekstklima mellom oss. Når Guds rike blir praktisert på denne måten, med et ydmykt hjerte overfor Gud og hverandre, da vil det skape trygghet og frihet. Frihet til å leve ut det livet som Gud har lagt ned i hver og en av oss. I et sånt vekstklima så vil Guds mangfold komme fram, fordi at vi tåler at vi er ulike, sånn som Gud har skapt oss ulike. Vi kan tørre å være oss selv, og vi tåler egne og andre sine feil. Vi gir ikke hverandre opp fordi vi oppdager feil. Vi går sammen. Vi trenger heller ikke gi oss opp oss selv når vi kjenner at vi ikke strekker til, fordi vi vet at det er nåde nok, og at fellesskapet rundt oss er fylt av Guds nåde. Resultatet av dette igjen er at Guds rike vil fortsette å vekse. Guds rikes prinsipp får virke imellom oss, og Guds rike vil bli synlig igjennom oss. Det vil verden se, og verden vil dras mot det nettopp de blir dratt imot Jesus. På denne måten så kan Guds rike bli mer og mer synlig, og vi kan få lov å være med og forandre verden.